Jeg skal ikke spise frokost. Men den nederste setningen, det er jo ikke en vanlig setning, så da blir det sånn. I dag skal vi se nærmere på plasseringen av ordet ikke. Noen synes at det er litt vanskelig, men jeg skal presentere et par sånne triks I dag som gjør at det blir ganske mye lettere å finne ut av. By the way, this video has subtitles in both Norwegian and English. Den første regelen vi skal se på, den sier at hvis du har en vanlig setning, så skal du sette ikke etter verbale. Hvis vi for eksempel tar en setning som Jeg spiser brød. Jeg spiser brød. Dette er det jeg mener med en vanlig setning, fordi den begynner da med subjektet. Sånn. Hvis setningen begynner med subjektet, så sier vi at det er en vanlig setning, og da er regelen egentlig ganske enkel. Du skal sette ikke etter verbale. Så, hvor er verbale? Jo, det er jo da spiser. Så hvis vi setter ikke etter spiser, så kommer det da der. Jeg spiser ikke brød. Det er den enkleste måten egentlig å forklare den grunnregelen på. Hvis setningen er en sånn vanlig setning, så setter vi ikke etter verbale. Så kan det jo hende at vi får setninger som for eksempel Jeg skal spise frokost. Jeg skal spise frokost. Så vil du da, den verbalfrasen er jo da sammensatt. Det vi gjør da er at vi setter ikke etter da det første hjelpeverbet. Så det finitte verbale skal da ha, ikke kommer etter det. Så da blir det sånn. Jeg skal ikke spise frokost. Og den setningen her kan vi egentlig bare utvide også, videre utover her. For eksempel, hvis vi legger til da et adverbial, da blir det sånn. Jeg skal ikke spise frokost I morgen. Dette er jo da en veldig enkel måte å bygge setninger på. Vi kan jo prøve å bygge en annen setning også. Hvis vi sier jeg spiste frokost. Hvis vi skal sette ikke der, hva gjør vi da? Jo, vi finner verbale. Verbale er da spiste. Så kommer da ikke etter verbale. Jeg spiste ikke frokost. Hvis vi da for eksempel utvider det og sier sånn, jeg spiste ikke frokost I går. Fortsatt samme type setning som begynner med subjektet. Men nå skal vi se videre på en litt annen type setningsstruktur, så da fjerner vi den regelen her. Og så sier vi at hvis vi da har en sånn her type setning, jeg spiste frokost I går, og så kanskje vi ønsker å understreke I går, og da vil vi kanskje begynne setningen med I går. Så da sier vi I går, ikke da jeg spiste, men da kommer V2-regelen inn. Så da blir det I går spiste jeg frokost. Og hvis vi da ønsker å si ikke, så må vi se på den andre type regelen, for dette er ikke da en vanlig setning. En vanlig setning vil ha begynt med subjektet, men I dette tilfellet så begynner vi da med et adverbial. Og da har vi med en litt spesiell type setning å gjøre. Så da får vi den andre regelen, og det er at hvis det er en spesiell setning, så skal vi sette ikke etter subjekt. Altså ikke etter subjektet. Og subjektet er jo da jeg. Og hva skjer da? Jo, regelen sier at at ikke kommer etter subjektet. Og da blir det sånn. I går spiste jeg ikke frokost. Ok, vi kan prøve med en annen setning. Hvis vi for eksempel har dette utgangspunktet. Jeg skal spise frokost I morgen, og så ønsker vi å understreke I morgen, så flytter vi det fram. I morgen jeg skal, nei, det skal være I morgen. I morgen skal jeg spise frokost. Og så er spørsmålet, hvor skal vi plassere ikke I denne setningen? Jo, vi følger regelen vår, som sier at hvis det er en spesiell setning, så setter vi ikke etter subjektet. Og subjektet er jo da jeg, så da gjør vi det enkelt. I morgen skal jeg ikke spise frokost. Ok, vi kan jo da ta en kjapp oppsummering. Vi hadde da disse to reglene. Hvis det er en vanlig setning, så skal vi sette ikke etter verbal. Og en vanlig setning, det er jo da en setning som begynner med subjekt. For eksempel en sånn her setning. Jeg spiste ikke frokost I går.
Som dere ser, så har vi satt ikke etter verbale spiste. Hvis det er en spesiell setning, så skal vi sette ikke etter subjektet. Og da ser det sånn ut. I morgen skal jeg ikke spise frokost. Dette er jo da en setning som begynner med et adverbial. Så det er en litt sånn spesiell setning, og da skal vi finne subjektet, og det er jo da jeg, og så setter vi ikke etter subjektet. Og så er det jo viktig å huske på at dette er retningslinjer. Det er ikke absolutte regler. Det vil være mange unntak, men dette her er en veldig grei start. Ok, da skal vi prøve å teste det vi har lært på noen forskjellige setninger. Så da har jeg en litt mer kompleks setning. Hvis du gjør det, kan du bli rik. Så det første vi må gjøre er å spørre oss selv, er dette her en vanlig setning? Begynner den med subjekt? Nei, det gjør den altså ikke. Dette begynner da med en leddsetning. Skal vi se. Denne setningen begynner med en leddsetning, som er da et adverbial. Og da husker vi regelen, den sier at hvis det er en spesiell setning, så skal vi sette ikke etter subjektet. Og hvor er subjektet i hovedsetningen? Det er jo da her. Så da sier vi, kan du ikke bli rik? Hvis du gjør det, kan du ikke bli rik. Men vi kan jo også sette inn en ikke i leddsetningen, og hvis vi gjør det, så må vi også følge den samme regelen, som sier at hvis det er en spesiell setning, så skal vi sette ikke etter subjektet. Og det er jo da egentlig ganske enkelt. Vi finner subjektet i leddsetningen. Det er du. Hvis du ikke gjør det, kan du ikke bli rik. Vi kan jo leke oss videre med denne setningen. Hvis vi stokker om på det og sier at du, nå fjerner vi ikke-ene, vi sier at du kan bli rik hvis du gjør det. Sånn, så er spørsmålet, hvor kan vi plassere ikke her? Er dette en vanlig setning? Husker dere hva en vanlig setning var? Jo, det begynner jo da med et subjekt. Og hva gjør vi da? Jo, vi skal sette ikke etter verbale. Så da blir det sånn. Du kan ikke bli rik hvis du gjør det. Ok, nå har vi en annen setning. Det spanske laget reiste med fly. Hvor skal vi plassere ikke her? Jo, vi må spørre oss selv, er dette her en vanlig setning? En vanlig setning begynner med subjekt. Begynner denne setningen med et subjekt? Ja, det gjør den. Hele dette her er subjektet. Og hva sier regelen? Jo, at hvis setningen begynner med subjekt, så er det en vanlig setning, og da setter vi ikke etter verbale. Og det er her. Ikke sant? Vi gjør det sånn for å vise. Det spanske laget reiste ikke med fly. Ok, vi tar en test til. Da har jeg gjort klar en ny setning, som er vi kan spille monopol hvis vi finner terningene. Så, hvis vi skal sette inn 2 ikke-er her da, dere, hva gjør vi da? Jo, først må vi jo spørre oss selv, er dette en vanlig setning? Begynner den med subjekt? Ja. Og hva gjør vi da? Jo, da setter vi ikke etter verbale her. Sånn, vi kan ikke spille monopol, og så skal vi sette inn en ikke i den nederste setningen også. Men den nederste setningen, det er jo ikke en vanlig setning. Og da må vi sette ikke etter subjektet. Så da blir det sånn. Vi kan ikke spille monopol hvis vi ikke finner terningene. For hele dette her er en leddsetning, og det er en spesiell setning, og da må vi sette ikke etter subjektet. Og så har jeg en liten bonus til dere, så jeg bare fjerne disse. For hvis du er helt rå, så sier du ikke «Vi kan ikke spille monopol». Du bytter ut hele den, og sier «Vi kan ikke spille monopol». Det er veldig vanlig, og hvis du vil lære mer om disse sammentrekningene, så bør du se denne filmen. For i denne filmen viser jeg hva nordmenn sier og gjør for å snakke enda fortere. Her er det en del triks som du kanskje har hørt, men som du ikke er helt klar over. Så hvis du vil lære å snakke med mer flyt, så bør du se denne filmen her.